Hei, da nærmer det seg innleveringsfrist for vår første peer-to-peer innlevering i digital dømmekraft. Og vi er like spente som dere, for dette er aller første gangen vi prøver ut dette her. Og nå skal jeg prøve å vise deg hvordan man leverer og hvordan man gir vurdering av medstudentenes innleverte oppgaver. Jeg går ut i nettleseren min. Jeg går inn i Canvas. Vær klar over at det ser litt annerledes ut her, for jeg er i et tekstrom. Dere går bort på oppgaver. Når dere kommer inn på oppgaver, så får dere en som heter peer-to-peer og dømmekraft. Dere klikker da på peer-to-peer dømmekraft, og kommer inn til der du ser oppgaveteksten. Les godt gjennom oppgaveteksten når du lager oppgaven. Og når du har lagd oppgaven, som for eksempel et Word-dokument eller en PDF, så går du her oppe og trykker på «Lever besvarelse». Da går du fram og trykker på «Velg fil», så blar du deg fram til det dokumentet som er din innlevering. Klikker på den, velger så «Åpne». Da vil du se at filnavnet på den filen du laster opp, den syns da her inne i Canvas. Så går du inn, og så skriver du en kommentar, hvis du føler du trenger det, og så trykker du på «Lever besvarelse». Da står det «Send inn», og nå lastes den opp, og du får da en kvittering oppe i høyre hjørne med en grønn hake, der det står datoen for levering, og hvilken fil du har levert. Så må du vente til vi har tildelt oppgaver til deg, og det gjorde vi 8. mars, og det gjør vi også nå på fredag, og vi gjør det på akkurat det søndag i uke 10, går over til mandag uke 11, så trykker vi også på tildeling av oppgaver til hverandre. Ok, nå skal jeg vise deg hvordan jeg får opp andre sine oppgaver etter vi har tildelt disse oppgavene. Da går jeg på oppgaver, så går jeg til peer-to-peer på dømmekraft. Da går jeg bort til høyre. Jeg trykker på anonym bruker. Det er anonymisert. Det gjør ikke noe om noen har skrevet navnet sitt inne her. Trykker jeg på den. Da får jeg opp følgende. Her kan jeg nå se oppgavebesvarelsen, den er Word eller PDF, hva det er for noe. Trykker jeg på «Se tilbakemelding», så kan jeg få opp en forhåndsvisning av dokumentet, hvis det er mulig. Alternativt så kan jeg gå inn her og trykke på «Eksamen», eller hva den måtte hete. Trykker på den, hva filen måtte hete, og så får jeg den opp nede i høyre hjørne, og så kan jeg åpne selve filen og lese den på denne måten. Tilbake her, nå skal du gjøre vurdering, og da skal du gjøre etter vurderingskriteriene i modul 3 digital dømmekraft. Og for å få tilgang til den, så går du opp her på vurderingsskjema. Her får du da opp vurderingsskjema, så da ser du delvis på oppgaven, og så går du gjennom vurderingsskjema på kriteriene. Og her kan du skrive vurdering, den skriftlige vurderingen din, og du skal ha en skriftlig vurdering av kriteriene nedover. Hvis den oppfyller kriteriene til bestått, da får den ett poeng her. Så går jeg ned til det neste vurderingskriteriet, skriver kommentar, og hvis det også er godkjent, så får den ett poeng. Hvis den på den tredje her ikke er godkjent, ja da får den null poeng. Men da skal det ikke fylle kriteriene, for hvis den får null poeng på en av disse fem øverste kriteriene, så blir oppgaven underkjent. Nå har jeg gått gjennom her, og jeg har skrevet kommentarer, så har dere en viss fleksibilitet i forhold til oppgavene, og da står det i forhold til hvilken type oppgave medstudenten du vurderer har levert oppgave. Noen går på kildekritikk, og noen går på opphavsrett, og noen går på netikett, og så videre. Så her må man velge hvilken kriterie som oppgaven følger, og så skriver man inn null poeng på de punktene som eventuelt du har gitt tilbakemelding på. Pass på å skrive inn kommentarene dine i kommentarfeltene, for den kommer da den som har lagd oppgaven opprinnelig til å få av deg.
Og hvis den nå har oppnådd 5 poeng, her ser vi nede, her er det 5 av 5 poeng, det kommer til å bli en bestått karakter, og da trykker du her nede til slutt på lagre kommentar. Og som du ser på toppen her nå, så er jeg ikke ferdig enda. Her står det, denne hverandrevurderingen er ikke ferdig enda. For at den skal anses som ferdig, må du legge inn minst en kommentar og fylle ut skjema for vurderingen. Og jeg fylte jo ikke ut noen kommentarer. Men til slutt så skal man da legge inn en sluttkommentar, en totalvurdering her. Og så trykker man på lagre. Man kan også spille inn lydkommentarer hvis man ønsker det, eller videokommentarer. Så trykker jeg på lagre. Bekreftelsen på at du har levert vurdering, den får du her. Du har fullført de nødvendige trinnene for denne hverandrevurderingen. Så går jeg tilbake til oppgave 1. Trykker meg inn på dømmekraft her. Og nå ser jeg her borte til venstre at den første har jeg fått taket på, da er jeg ferdig med å gi vurdering av den. Så nå trykker jeg inn på anonym bruker nummer 2, kommer inn, får fram her besvarelsen. Jeg kan se på besvarelsen borte til høyre som vanlig. Her har jeg besvarelsen. Jeg går, trykker her hvis jeg vil ha opp fila. Jeg går opp på vurderingsskjema. Her skriver jeg kommentarer fort nedover her hvis det skal være noe. Skriver kommentarene, skriver ett poeng hvis de oppfyller de riktige kriteriene nedover. Og det er altså de fem første som må vurderes til ett poeng for at det skal være bestått. På denne måten, jeg kan godt skrive null poeng også hvis jeg vil ha i forhold til kommentarer, men det tror jeg ikke skal være nødvendig. Kommentarer, og så trykker jeg på lagre kommentar. Så må jeg inn og skrive sluttkommentar, og så trykke lagre. Og så er det mulig jeg må trykke lagre enda en gang til. Da kan det gå litt rande tid etter at du har trykket den. Hvis du ser opp til venstre, så har jeg en sånn som går rundt og rundt. Det jeg gjorde når jeg leverte, det var at jeg trykket på refresh eller oppdateringsknappen etter at den hadde stått der et par sekunder, og da fikk jeg beskjed om at du har fullført den nødvendige trinnene for hverandre vurderingen. Han har hatt noe sånn tendens til å henge seg opp litt rann. Har du spørsmål til innleveringene av faglig art, da stiller du det i diskusjonsforumet vårt her i Canvas under vurdering for læring, eller på Facebook-gruppa vår, og da er det Eva Brattvold som er ansvarlig for denne modulen som vil svare deg på spørsmålene dine. Har du noen tekniske spørsmål i forhold til innleveringer, da kan du stille det i Canvas eller på Facebook-gruppa vår til Ole Andreas Wang, som er den som er teknisk ansvarlig for denne MOOC-en, og da vil Ole prøve å hjelpe deg med de tekniske behovene du må ha for eventuelt å levere med studentvurderingen. Du kan også ringe Helpdesk på 6921 5890 hvis du har tekniske problemer. Lykke til! Da er det sånn at i uke 12 så kommer vi tilbake med enda en ny film i forhold til den nye medstudentvurderingen som starter da, den neste oppgaven. Hvis du mot formodning får underkjent av dine medstudenter, så vil du få en ny sjanse til å levere oppgaven din. Mer informasjon om det kommer i videoen som jeg slipper i begynnelsen av uke 12. Lykke til!